President, Norge har bidratt til å gi millioner av mennesker bedre liv de siste 10 årene. Samtidig så har vi ikke lykkes med å bidra til grunnleggende samfunnsendringer. Vi har for eksempel gitt millioner av barn tilgang til skolegang og livsnødvendige vaksiner. Men vi har i for liten grad bidratt til å sette landet i stand til selv å ta ansvar for grunnleggende helse- og utdanningstilbud. President, det er fullt mulig å nå FNs bærekraftsmål. Utfordringen ligger i å nå tidsfristen i 2030. Det vil kreve et taktskifte på en rekke områder som i første rekke må drives frem av landene selv. Alle land må ta eierskap til sine egne utfordringer, mobilisere sine egne ressurser og investere mer i egen befolkning. FN anslår at 90% av ressursen som kreves for å nå bærekraftsmålene må komme fra landene selv. Derfor må kampen mot korrupsjon og ulovlig kapitalflyt vise betydelig oppmerksomhet. Innsatsen for bærekraftige og rettferdige skattesystemer som kan bidra til å omsette ressursrikdom i økte skatteinntekter må prioriteres. Nye digitale virkemidler som kan bidra til at land kan hoppe over mange av trinnene på utviklingsstigen må tas i bruk og utnyttes i alle deler av samfunnet. Grunnlaget for langsiktig vekst og utvikling, utdanning og helse, både for den enkelte og samfunnet, må prioriteres høyere. Og ikke minst, land må lykkes bedre med å bygge opp bærekraftige energisystemer og tiltrekke seg investeringer fra privat sektor. Innovasjonsevnen, teknologien og kapitalen i privat sektor kan gi et avgjørende bidrag til langsiktig utvikling, vekst og skatteinntekter for mange av de fattigste landene. Samtidig vil sterke sivilsamfunn, menneskerettigheter, miljø og klima, likestilling og kvinners seksuelle og reproduktive helse og rettigheter være sentrale forutsetninger. President, Norge kan ikke gjøre alt for alle. Vi har over mange tiår spredt oss for tynt i norsk bistand. Det har ikke gitt endringene på samfunnsnivå som må til. De siste årene har Norge konsentrert innsatsen både geografisk og tematisk, men fremdeles er det potensial for forbedring. Partnerlandsmeldingen er et bidrag til dette. Målet med partnerlandsmeldingen er å inngå tettere samarbeid med noen få land, 16 i tallet, der vi forsøker å realisere endringspotensialet og å oppnå varig utviklingseffekt gjennom et mer helhetlig og langvarig engasjement, der vi tar i bruk bredden av våre utviklingspolitiske verktøy. De neste ukene vil vi utarbeide landstrategier for hvert enkelt partnerland, med tydelige mål for hva vi skal oppnå gjennom vår tilstedeværelse. Faglig samarbeid gjennom Kunnskapsbanken, arbeid med sivilsamfunn og menneskerettigheter, sterkere tilstedeværelse fra privat sektor, multilateralt engasjement og bilateralt bistandssamarbeid blir viktig i vår tilnærming. De 16 partnerlandene er fordelt på 2 kategorier. 10 partnerland for langsiktig utvikling, og 6 partnerland for stabilisering og konfliktforebygging. De 10 partnerlandene for langsiktig utvikling er land der Norge har hatt et bredt og langvarig engasjement, og der vi har kompetanse og kapasitet. Samtidig er det store variasjoner mellom landene i denne kategorien. Malawi og Nepal har store fattigdomsutfordringer, og trenger vår støtte til å bygge kapasitet og til å dekke de mest grunnleggende menneskelige behovene. Indonesia er derimot et land i rivende utvikling, men som gjerne vil tilegne seg spesifikk kompetanse for å realisere sitt potensial. I Colombia hadde vi en sentral rolle i fremforhandlingen av fredsavtalen, og er nå en betydelig bidragsyter til implementeringen av denne. Mens i Ghana utgjør kapasitetsbygging, kompetanseoverføring og norsk næringslivssamarbeid hoveddelen i vårt samarbeid. Blant de 6 landene for stabilisering og konfliktforebygging er det også en del variasjoner. Felles for partnerlandene er at Norge har forutsetning for å utgjøre en forskjell, og at partnerskapene bygger på gjensidighet og en felles forståelse for mål og prioriteringer. President, jeg er glad for å notere at det er bred enighet om hovedlinjene i norsk utviklingspolitikk og bred tilslutning til meldingen i sin helhet. La meg til slutt opplyse, president, om at FNs migrasjonsplattform skal behandles før jul i New York. Utenriksministeren har derfor bedt om å redegjøre for saken i Stortinget torsdag 13. desember. Takk. Det åpnes for replikkordskifte, og første replikant er Anniken Huitfeldt. Huitfeldt. President, statsråden begynner med å si at vi har ikke lykkes med å endre styresett i en del av de landene som vi har gitt utviklingshjelp gjennom flere tiår. Og nå er jo disse 16 partnerlandene plukket ut,
Og mitt spørsmål er, er det noen av disse som ligger tynnere an når det gjelder å fortsette samarbeidet i årene som kommer, med tanke på å ta ansvar for egen utvikling, kjempe mot negativ politisk utvikling, mot korrupsjon eller minoritetsspørsmål? Statsråd Astrup. President, det er viktig å understreke at jeg ikke sa styresett, men at vi ikke har lykkes å endre ting på samfunnsnivå. Altså ikke lykkes godt nok med å sette landene i stand til å ta ansvar for egen utvikling. Og det er store variasjoner mellom de landene som er valgt ut som partnerland. Og det vi kan si er at i mange av dem så er det grunn til å være bekymret for eksempel menneskerettighetssituasjonen. Jeg var i Tanzania i forrige uke, og det er ingen tvil om at situasjonen både for sivilsamfunnet og de, og særlig lesbiske og homofiles rettigheter, er det grunn til å være veldig observant på når vi er i et partnerskap med landet. Samtidig så er vi også i posisjon til å ta opp spørsmålene på en konstruktiv måte, og vi må selvfølgelig se fremgang over tid for å kunne opprettholde et partnerlands forhold til Tanzania. Hittfeldt. Jeg synes kanskje ikke jeg fikk svar på spørsmålet, at jeg tror det er en fordel også for utviklingsministeren å ha et storting som er utålmodig med tanke på politisk utvikling i de landene vi samarbeider med. Men nå forstår jeg det slik at Tanzania er et land som kanskje da blir revurdert. Er det slik å forstå? Det er også andre av disse landene som har, som statsråden sier, veldig negativ utvikling på menneskerettighetssiden. Og mitt spørsmål er statsråden da villig til å si at vi kommer tilbake til Stortinget og endrer innretningen på norsk bistand hvis det ikke skjer vesentlige endringer? For jeg synes med all respekt at det blir noe ullent, og jeg tror at de mottakerlandene som det her samarbeider med ikke forstår at det er noe klar beskjed nå fra statsrådens side om at vi virkelig stiller krav til at skal man være partnerland, så må man vise betydelig forbedring på de områdene som er prioritert for Norge. Statsråd Astrup. President, nå har jeg jo akkurat lagt frem en stortingsmelding med forslag til hva som skal være Norges partnerland fremover, og da ville det være litt underlig om det første jeg gjorde når vi behandlet meldingen i Stortinget var å revurdere den listen som jeg selv har lagt frem. Så jeg har lagt frem denne listen med utgangspunkt i at dette er land som vi har hatt et langvarig forhold til, som vi har forutsetninger for å bidra i, og hvor jeg har tro på at vi skal kunne bidra til en positiv utvikling fremover. Så er det slik at hvis utviklingen ikke blir slik som vi har sett for oss, så vil det selvfølgelig bli, være grunnlag for å revurdere om enkelte land fortsatt skal være partnerland, og om vi skal ta inn nye land. Og det står det også redegjort i meldingen. Så har Stortinget stort sett vært enige om dette med kondisjonalitet, at vi skal være varsomme med det, og det oppfatter jeg at Arbeiderpartiet har vært en stor eksponent for. Jeg legger jo da merke til at gjennom forslag som er fremmet i dag, så går man bort fra det prinsippet. Jeg tror jo at vi selvfølgelig skal fremme menneskerettigheten på en offensiv måte, men samtidig så er tilgang til myndighetene viktig i dette perspektivet. Mitt felt. Er det slik å forstå at statsråden mener at det å stille krav står i motsetning til det å ha tilgang til myndighetene? For det kunne nemlig høre slik ut i slutten av hans innlegg. Kanskje er det motsatt? Gjennom at man stiller krav, så får man ytterligere tilgang, fordi at man også bidrar på en langsiktig måte. Statsråd Astrup. President, forslaget fra Arbeiderpartiet kan jo leses på flere måter. Og hvis man ved å stille krav mener at dersom man ikke umiddelbart ser en endring i de grunnleggende menneskerettighetene, at man da skal trekke seg ut og avslutte sitt samarbeid, så mener jeg at det kanskje er å trekke det for langt. Hvis man over tid derimot ser en negativ utvikling, så mener jeg absolutt at det er på sin plass å revurdere vårt forhold til de landene som omtales som partnerland for oss. Jeg er opptatt av at vi skal selvsagt ha høye forventninger til de landene som er våre partnerland, og det at vi har et langvarig forhold til mange av disse landene gjør oss også i stand til å ta opp situasjonen når vi har grunn til å gjøre det. Og da jeg var i Tanzania i forrige uke, for eksempel, så fikk jeg altså anledning til å ha en lang samtale med presidenten nettopp om menneskerettighetssituasjonen, om situasjonen for de lesbiske og homofile, og om retten til familieplanlegging og mange andre viktige temaer. Neste replikant er Audun Lysbakken.
Lysbakken. Ja, president, det står jo ikke i Arbeiderpartiet sitt forslag at bistand umiddelbart skal oppgis om ikke alle krav innføres. Det vil ikke gi mening. Kondisjonalitetsdebatten har jo ofte handlet om andre ting, veldig detaljerte krav til hva slags økonomisk politikken skal føre og sånn, og det er helt riktig at venstresiden har kritisert det, men jeg tror det er full enighet i denne sal om at vi må ha både dialog og forhåpentligvis også stille krav når det gjelder grunnleggende menneskerettigheter, og jeg registrerer at statsråden heller ikke høres ut til å være mot det. Men jeg vil ønske statsråden lykke til med arbeidet med de nye strategiene, men da også gjerne spørre om hans respons på et par av de ideene som har kommet opp i komiteens behandling. For eksempel det som gjelder faren for bygging av kullkraftverk i flere av partnerlandene. Kan regjeringen vurdere den ideen som er lansert fra SV og Arbeiderpartiet om å tilby pakker som kan legge til rette for at fornybar energi blir et alternativ til disse kullkraftverkene? Regjeringen er veldig opptatt av å fremme fornybar energi, og derfor så dobler vi støtten til fornybar energi i 2019 sammenlignet med 2017, og bevilgningen også til Norfund økes kraftig. Og det er jo nettopp fordi vi mener at det er viktig å fremme fornybar energi, at det er gode muligheter for å gjøre det, og at det er til landenes gunst at vi får på plass moderne energiløsninger. Så jobber vi også for å bidra til at så lite kull som overhovedet mulig blir finansiert. Fordi det er mange land som har prosjekter som de ønsker å realisere, men de må finansieres. Den finansieringen kommer ofte via de multilaterale investeringsbankene gjennom Verdensbanken, den afrikanske utviklingsbanken. Og vi har i og for seg fått gjennomslag for der at man ikke skal finansiere kullprosjekter gjennom disse bankene. Det mener jeg er en viktig forutsetning for å stanse byggingen av nye kullkraftverk. Lysbakken. President, det er veldig bra, men mitt spørsmål var altså knytt til om regjeringen kan vurdere ideen om å ta dette inn i diskusjonene rundt partnerskapsstrategiene. Og la meg da også legge til et annet spørsmål som har vært mye diskutert i det siste, og som jeg kunne tenke meg å høre statsrådens vurdering av, og det er i hvilken grad kvinners seksuelle og reproduktive rettigheter generelt og trygge aborter spesielt vil bli en del av dialogen med partnerlandene om disse strategiene. Statsråd Astrup. President, som jeg sa også i mitt innlegg, så er jo disse partnerlandene veldig forskjellige, og det er viktig at landstrategiene speiler den konteksten som de skal implementeres i. For veldig mange av disse landene så er det helt åpenbart at fornybar energi kommer til å stå helt sentralt, og vi er selvfølgelig opptatt av å bidra til at det ikke realiseres kullkraftprosjekter i disse landene, uten at vi nødvendigvis skal ha en kondisjonalitet knyttet til det direkte i strategien. Når det gjelder kvinners seksuelle helse og reproduktive, eller seksuell og reproduktive helse og rettigheter, så er det et veldig viktig tema for regjeringen, og kommer selvfølgelig også til å gjenspeiles i vår dialog med partnerland. Neste replikant er Knut Arild Hareide. Hareide. Gode president, når jeg kommenterte at jeg synes statsråden hadde opplevd klokt opp mot situasjonen i Tanzania, så var det jo fordi at statsråden reagerte, gikk ut, men nå var tydelig på at ikke en ønskete bistandskutt, så kunne ramme både homofile og lesbiske i Tanzania hardere, og det var jeg glad for. Så er mitt spørsmål til dette som går på da og geografisk konsentrasjon, og hvordan vi kan på en måte få en tydeligere og geografisk konsentrasjon knyttet til partnerlandskonseptet. Og det jeg også sa i innlegget mitt, president, er at det totale tallet på mottakerland er ikke lågere i 2017 enn for 20 år siden, men faktisk litt høyere. Så med den politikken som ligger nå, hva er, og da er mitt spørsmål til statsråden, hva er det hans forventning om hvor vi vil være om en 4-5 år nettopp i tale på mottakerland, og da tenker jeg ikke minst de som vi har en konsentrert bistand til på våre partnerland. Statsråd Astrup. President, i 2017 så var det slik at 73% av den landfordelte bistanden gikk til de 20 største bistandsmottakerne, og det er riktig at det er et nivå som vi har ligget på i noen år.
Og, men når det gjelder antall land som gir bistand til, så er det viktig å understreke at man da ikke må blande sammen det totale antall bistandsmottakere som inkluderer sivilsamfunnet, som ikke er omfattet av konsentrasjonsprinsippet, og det vi gjør direkte bilateralt fra UD. I 2013 så var det 109 land som mottok bistand fra Norge bilateralt. Nå er det under 85 land, en reduksjon på omtrent omlag 25 land. Jeg mener at vi må ha som mål å konsentrere innsatsen ytterligere, ikke minst at vi tar i bruk bredden i de utviklingspolitiske verktøyene i partnerlandene, og det handler ikke nødvendigvis om volym på bistanden, men at det er de riktige verktøyene som tas i bruk. Og da snakker jeg spesielt om kapasitetsprogrammer og kompetanseoverføring. Neste replikant er Åsmund Aukrust. Aukrust. Takk for det, president. Jeg har et spørsmål om landene som faller inn under kategori 2, stabilisering og konfliktforebyggende, hvor Norge sier at vi altså skal satse mer. Der er vi jo i den situasjonen at når man skal vedta utenriksbudsjettet neste uke, så er det altså i budsjettforliket kommet et kutt på 80 millioner kroner til Afghanistan, selv om det havna på lista. Og så har det kommet et stort kutt til Midtøsten og Nordafrika. Midtøsten og palestinerne er jo nå utsatt for massive bistandskutt av amerikanerne. Vi har sett det også under denne regjeringen. Mitt spørsmål til Nikolai Astrup er om han kan bekrefte at de 25 millioner kronene som er kuttet i budsjettenigheten, ikke kommer til å bli kuttet, gå utover den støtten Norge gir til palestinerne. Statsråd Astrup. President, vi gir betydelig med bistand til både Afghanistan og land i Midtøsten, inklusive Palestina, og det kommer til å vedvare også i 2019 i henhold til det budsjettet vi har lagt frem og den budsjettenheten som vi har blitt enige om mellom de fire partiene. Så det er ingen tvil om at her snakker vi om land som har behov for bistand, som ikke kommer til å klare å løse den situasjonen de er i uten ekstern hjelp. Og det er behov for også i et sikkerhetsperspektiv å bidra til at disse landene får en mer positiv utvikling enn det vi ser i dag.